det å bli overført fra barneavdeling til voksenavdeling er veldig tøft. Det er veldig vanskelig. Det som jeg tror er forskjellen på ungdom og andre pasienter, er at de er i en veldig sårbar fase i livet. Arbeidet med transisjonsprogrammer har bidratt til at vi har fått mer kunnskap om ungdomsmedisin. Ungdomsmedisin er ikke noe vi i voksenavdeling tidligere har vært fokusert på, men vi har sett at ungdommene har trengt noe som vi ikke har visst helt hva har vært. Det viktigste for meg er at ungdom er en egen pasientgruppe. Vi er ikke barn, og vi er ikke voksne, og må behandles deretter. For mig er transition, det er en lang proces. Det er ikke den dag, man overgår fra børne- til voksenafdelingen. Så det er den lange proces, hvor man går fra at være barn til at være ung til at blive voksen. Og den forberedelse, som vi på børneafdelingerne kan hjælpe både den unge og forældrene til at være klar til at komme på en voksenafdeling. Altså, gjennom livet fra fødsel til alderdom, så går vi gjennom forskellige faser. Og i disse fasene så endres både fysiologien, sosiologien og den kognitive funksjonen seg. For meg å være ung og ha en langvarig sykdom, for meg så føles det som jeg er på to forskjellige verdener. Man sier vel egentlig at det pågår en omprogrammering av hjernen helt til ungdommen er opp til 23-25 år, som gjør at det er forhold som vi må ta spesiell hensyn til i helsevesenet hos ungdom som har sykdom. I Barneombudets prosjekt Helse på barns premisser så snakket vi med mange barn og unge som hadde vært både på barneavdeling og voksenavdeling. Det de fortalte var at overgangen ofte var vanskelig. Derfor gjorde vi en spørreundersøkelse til alle landets barneavdelinger og fant ut at det dessverre bare var tre avdelinger som hadde skriftlige retningslinjer i forbindelse med overgangen mellom barne- og voksenavdeling.